Ja, dette blir grunnleggende nummer ti. Det var heldigvis ikke brann, det var bare en øvelse. Snakket om dette med enkeltanalogi. Altså, det er ikke tillatt å trekke analogier til andre lover når du har en lov som PRG, så kan du ikke trekke analogier fra en annen lov, for dette, da anvender du en annen lov med hud og hår, en annen lovregel analogisk, er poenget. Og det blir jo da en feil rettsanvendelse på dette. Her er det vår lov som gjelder som PRG, og ikke den andre loven. Men grunnen til at for eksempel Nygaard allikevel behandler dette inn under tilfeller der du har en lov som PRG, det er at hvis du er på et lovtomt område da, og anvender en lovregel analogisk, så tar du jo utgangspunkt i den loven som den lovregelen har som PRG, og bruker bl.a. den som PRG da. I tillegg så vil det primære rettslige grunnlaget der òg være en vurdering av om vilkårene for å anvende den lovregelen analogisk er til stede. F.eks. at dette er antatt ønskelig fra lovgivers side, at dette òg skal reguleres sånn. Og likhetsbetraktning av den type ting. Det kommer jeg tilbake til, for vi skal snakke om enkeltanalogi senere. Men det er nok riktigst, sånn som Monsen sier, at her er det jo ikke et spørsmål om analogi, om lov som primært rettslig grunnlag. Det er snakk om ulovfestet rett som primært rettslig grunnlag, men der du anvender en lovregel analogisk. Det blir en smakssak, men altså, jeg bare nevner det her. Når det gjelder antitetisk tolkning, så er det en motsetningstolkning. Altså at du, det loven direkte sier ut fra den, så kan du da motsetningsvis si det motsatte. Der skal du være forsiktig. Hvis i utgangspunktet som hovedregel, hvis du skal kunne gjøre det, så trenger du andre rettskildefaktorer som gir grunnlag for en sånn antitetisk tolkning. Men du kan tenke deg at loven er at det er såpass klart at loven kan tolkes antitetisk. F.eks. at du må være 18 år for å få førerkort. Det betyr at antitetisk så kan du ikke få førerkort hvis du er 15 år. Sånn at hvis loven er klar på den måten at det gjelder hit, men ikke lenger, at det er det trenger 20 års hevd, så ikke 5 år nok, osv. Så kan du tolke den antitetisk uten at du trenger en bekreftelse fra andre rettskildefaktorer på det. Men som hovedregel så trenger du det. Det er ikke sikkert at lovgiver har ment at den direkte lovreguleringen her betyr at du kan trekke motsetningsslutninger som en antitolk. Antitetisk tolkning er. En lov har altså en ordkjerne og en randsone. I denne ordkjernen så er det klart at disse tilfellene faller innenfor. Men det blir jo da det er jo klart at et av disse tilfellene, hvis det er flere som faller innenfor, som ikke sammen kan eksistere, så det er klart at du må velge ett av de. Men hvis du bare har ett tolkningsalternativ, så faller det innenfor ordkjernen, og da kan du jo ende opp med en bokstavelig
tolkning hvis andre rettskildefaktorer har støttet opp om det, eller at ordlyden er så krystallklar at du ikke trenger annet enn å bare trekke en slutning ut fra ordlyden og komme til en bokstavlig tolkning. Men i begge tilfeller så er det en bokstavlig tolkning dersom du enten bare på bakgrunn av loven konkluderer sånn, eller du kommer til at også andre rettskildefaktorer taler for en sånn bokstavlig tolkning. I randsonen så er det jo vagt, altså spørsmålet er om dette faller innenfor eller utenfor. Hva er for eksempel urimelig? Så en bokstavlig tolkning kan altså medføre at du ikke trenger å gå til andre rettskildefaktorer, men som regel så bør du jo sjekke de relevante rettskildefaktorene for å se om det stemmer dette her, at du skal ta loven på ordet da. Men jo klarere den er, jo mer sikker kan du være på at du faktisk skal gjøre det. En dom her er denne større antall personer, eller det var vel en kjennelse, men det er noe så. Etter min mening, altså det var et spørsmål om hva som utgjør et større antall personer i et spørsmål om altså det dreide seg om demonstrasjoner her og har du en demonstrasjon med et større antall personer når det var 6 personer det dreide seg om, eller trenger du 1000 personer, eller trenger du 100? Hva er et større antall personer? Det er i hvert fall ikke én, det er jo helt åpenbart. Det vil følge av en bokstavlig tolkning, og da kan du konkludere allerede der. Etter min mening følger dette direkte av ordlyden. 6 er ikke et større antall. Når ordlyden gir et så klart svar, kan jeg ikke se at betraktning om bestemmelsen, formål eller lignende kan få betydning. Men det de gjorde, så var at allerede der så sier de at dette er så klart, og at andre ting ikke kan få betydning. Hva som ligger i uttrykket et større antall personer må vurderes i forhold til det enkelte straffebud. Jeg nevner likevel at i relasjon til straffelovens paragraf 7 nummer 2 har Skeie uttalt at et større antall er ikke 5, men ok, dette er en teoretiker da, men han sa ikke 5, neppe heller 10, da begynner det å bli mer usikkert, men visst nok som regel 20. Og usikkert, men da begynner det å bli mer sikker. Så Høyesterett konkluderer her med at ordlyden gir et klart svar på at 6 ikke er et større antall, og da trengte de ikke gå videre, så det ble en bokstavlig tolkning. Hvis de hadde gått videre og sett på bestemmelsens formål for å vurdere om det likevel var slik at den også måtte si at, at dette var et større antall personer, men så kunne den jo eventuelt komme til en utvidende tolkning, men sett at de vurderte disse formålene, selv om du da vurderer andre rettskildefaktorer og kommer til at du skal følge lovens ordlyd. Hvis du kommer til at du skal følge lovens ordlyd som er klar, så er det også en bokstavlig tolkning. Selv om du selvfølgelig da får en grensedragning mot det som er presiserende tolkning med en gang du bringer inn andre rettskildefaktorer. Men i dette tilfellet så kom det jo til at andre rettskildefaktorer ikke kunne tale for noe annet, så det var i dette tilfellet da en bokstavlig tolkning som ble lagt til grunn. Det er litt kritisert blant annet av Fleischer dette med bokstavlig tolkning. Han mener at det er ingenting som heter bokstavlig tolkning, han mener at alt som da andre vil kalle for bokstavlig tolkning, uansett, er en presiserende tolkning, fordi at du er nødt til å sjekke hele rettskildebildet likevel, og hvis du ender opp med at du tar loven på ordet, så har du allikevel foretatt en presiserende tolkning. Så det er grensedragningen
mellom bokstavelig tolkning, presiserende tolkning, kan være litt vanskelig, og det kan være at det du kan kalle bokstavelig tolkning også for en type presiserende tolkning. Men jeg vil i alle fall si, som et felles, minste felles multiplum, da, hvis en skal tenke, eller hvis jeg skal si min mening, så vil jeg i alle fall si at hvis du ender opp med å ta loven på ordet, og ikke tar hensyn til andre rettskildefaktorer, du ikke engang ser på dem, for dette det er så klart, så som det ser ut som de gjør her, at de ikke vurderer bestemmelsens formål eller lignende, for de ser at det er så klart, så kan det være på sin plass å kalle dette for en bokstavelig tolkning, for da har du ikke brukt andre rettskildefaktorer til å presisere hva du mener. For med presiserende tolkning så må vi forstå at en bruker andre rettskildefaktorer for å presisere hva en mener med ordlyden. Så vi har altså presiserende tolkning. Det er den mest vanlige tolkningsformen. Så har vi denne ordkjernen, som betyr at det, da faller det, altså, hvis noe faller innenfor ordkjernen, så er det et klart tolkningsbidrag som faller innenfor lovens ordlyd, men du kan få de tilfeller der flere alternativer faller klart innenfor, men de er gjensidig utelukkende. Innskrenkende, da tolker du denne ordkjernen innskrenkende på bakgrunn av andre rettskildefaktorer. Og ved utvidende tolkning så tolker du den, da strekker du på ordlyden og på bakgrunn av andre rettskildefaktorer der òg. Du har dette med randsonen, ikke sant, i forhold til når ting blir vagt og uklart. Ved innfortolkning så tolker du altså inn et vilkår som ikke står der. Ved bortfortolkning så tolker du bort et vilkår, eller flere, som står der. Nå skal vi se litt på både innfortolkning og bortfortolkninger, som i utgangspunktet da vil innebære en sterkt utvidende eller en sterkt innskrenkende tolkning. Fordi at innfortolkning kan både være en utvidende tolkning og en innskrenkende tolkning, men da en sterk en. Og det samme med bortfortolkninger. Det kan både være en utvidende tolkning og en innskrenkende tolkning. Altså enten eller, selvfølgelig. Ikke både òg. Helt avhengig av om det er snakk om kumulative eller alternative vilkår. Og grunnen til at jeg sier at dette er sterke utvidende eller eventuelt sterke innskrenkende tolkninger, er at du må si at det er sterkt med en gang du bringer inn et nytt vilkår eller tar vekk et eksisterende vilkår. Det er sterkere enn å da strekker du enten ordlyden veldig langt, eller du innskrenker den ganske mye. Så derfor skal det tungtveiende rettskildemessige grunner til for å gjøre dette, da. Og la oss se på innfortolkning, hvor tid det kan være utvidende, og hvor tid det kan være innskrenkende tolkning. Hvis du innfortolker noe, hvis du har kumulative vilkår, altså at alle de vilkårene som gjelder må være oppfylt, både A og B for eksempel. A og B må være oppfylt. Hvis du da innfortolker at òg C må være oppfylt, så kommer det altså til at rettsregelen er at A og B og C må være oppfylt. Og da er det en innskrenkende tolkning, helt uavhengig av hva som er
rettsvirkningen. Enten dette dreide seg om straff eller om å få et krav på noe eller å få en innskrenkning av sin rett. Fordi dette blir en innskrenkende tolkning, fordi at før så var det da slik at A og B måtte være oppfylt, men når du da har innfortolket at òg C må være oppfylt, så holder det ikke lenger at både A og B er oppfylt. Da blir du ikke straffet, fordi C må òg være oppfylt. Du får ikke den rettigheten du ellers ville hatt hvis A og B var oppfylt, fordi C òg må være oppfylt. Og muligheten en har til å miste en rettighet, for eksempel, dersom A og B er oppfylt, er ikke nok. Du mister den da kun hvis også C er oppfylt. Så det betyr at du innskrenker anvendelsesområdet til rettsreglene. Det blir en innskrenkende tolkning av ordlyden for de kumulative vilkårene. Hvis vilkårene er alternativet at A eller B må være oppfylt, og du innfortolker at det er òg et alternativ at du kan få denne rettigheten, for eksempel, eller få dette inngrepet mot deg, eller blir straffet hvis C blir oppfylt, så har du foretatt en utvidende tolkning, helt uavhengig av rettsvirkningen, altså hva slags rettsvirkning det skulle dreie seg om. Fordi at før du foretok den innfortolkningen, så var det nok at så kunne enten A eller B være, altså da ville du for eksempel få denne rettigheten eller denne innskrenkningen av rettigheten hvis A eller B var oppfylt. Men nå kan du i tillegg få denne rettigheten eller den innskrenkningen av rettigheten din hvis du eller hva det nå skulle være, helt uavhengig av hva rettsvirkning det dreier seg om. Nå kan den rettsvirkningen oppstå òg dersom eventuelt C er oppfylt. Og derfor har du foretatt en utvidende tolkning. Så ved innfortolkninger av vilkår i en lov, så vil det for de kumulative vilkårene da være være en innskrenkende tolkning, og for de alternative vilkårene så vil det være en utvidende tolkning. Ved bortfortolkning så tenker en altså at en tolker et vilkår vekk som står der. Og da må vi se på om dette er kumulative eller alternative vilkår, for å se om det er utvidende eller innskrenkende tolkning. Og hvis det er kumulative vilkår at A og B og C må være oppfylt, for eksempel, for at denne rettsvirkningen skal inntre, og du bortfortolker C, sånn at det er nok at A og B må være oppfylt, du trenger ikke å ha C, så det er en utvidende tolkning. For dette da vil du jo da er det nok at A og B er oppfylt, du trenger ikke C, ergo har du utvidet anvendelsesområdet, du har utvidet ordlyden. Men hvis du òg i utgangspunkt, altså når du da i tillegg trengte C, når du har tatt den vekk og bare trenger A og B, så blir det en utvidende tolkning. For de alternative vilkårene A eller B eller C må være oppfylt. Altså, det trenger ikke være A, det trenger ikke være B, eller det trenger ikke være C, men det må være en av de. Så hvis du bortfortolker C der da, og at det nå er bare for de tilfeller der A eller B er oppfylt at denne rettsvirkningen inntrer, du har ikke lenger den rettsvirkningen for alternativet C, så har du jo tolka
ordlyden innskrenkende. Yes. Og når det gjelder antitetisk tolkning, da, en motsetningsslutning, så har vi så sa jeg det at det, som hovedregel så må du da gå til andre rettskildefaktorer for å kunne legitimere en sånn antitetisk tolkning, for det er ikke sikkert at motsetningsslutningen har legitimitet fra lovgiver, at det har vært lovgivers vilje. Det er kun i utgangspunktet det som er direkte regulert i loven som er gjeldende. Så hovedregelen er at du må gå til andre rettskilder, men det kan være at loven er så klar ved at du angir en størrelse hit, men ikke lenger, at det er klart at du kan tolke den antitetisk uavhengig, altså uten at du må se på andre rettskildefaktorer. Og hevdsloven er et eksempel på det, at den som har en ting som sin egen i 20 år i sammenheng, hevder eiendomsrett. Altså, hvis du i god tro tror at du eier en ting, at det ikke er en tålt bruk og så videre, det er andre vilkår enn i bildet her, men da kan du bli eier av den tingen hvis du har hatt den som din. Har den som sin egen i 20 år i sammenheng. Antitetisk tolka, hvis du bare er 19 år da, så er ikke det nok til å hevde. Der trenger du ikke gå til andre rettskildefaktorer. Og for løsøre og verdipapir så er hevdstida litt lavere da, eller halvparten. Da er det ikke nok med for eksempel 7 år. Det kan du allerede lese ut fra, altså her kan du foreta en antitetisk tolkning. Du må gjerne gå til andre rettskildefaktorer her også, men poenget er bare at den antitetiske tolkningen du foretar her blir en del av ordlydstolkningen. Fordi det er så klart at dette kan tolkes antitetisk. Men spørsmålet her da, du har en bestemmelse i forvaltningslovens paragraf 41, og forvaltningsloven gjelder jevnt over, dreier det seg om saksbehandlingsregler. Hvis disse saksbehandlingsreglene da, i denne lov eller i forskrifter som er gitt i medhold av denne loven, ikke er overholdt, så kan det medføre at et forvaltningsvedtak blir ugyldig. Men denne regelen sier at selv om det har skjedd slike saksbehandlingsfeil, så er vedtaket likevel gyldig når det er grunn til å regne med at feilen ikke kan ha virket bestemmende på vedtakets innhold. Så hvis det er grunn til å regne med at for eksempel en inhabilitet ikke har medført at saken er blitt feilbehandlet, for eksempel, eller ok, der kommer det for så vidt andre hensyn inn i bildet som tillit og den type ting, men la oss si at du har unnlatt å varsle om at du skal treffe et vedtak, du har unnlatt å få en til å uttale seg som skulle uttale seg og så videre. Hvis dette vedtaket uansett ville blitt sånn som det ble, eller vi kan ta inhabilitet som et eksempel, altså hvis vedtaket er veldig kurant, det vil ikke ha noe å si for eksempel for kontradiksjon eller varslingsplikten om du har uttalt deg fordi at du ville fått dette vedtaket likevel, altså vedtak om altså vi får la meg ta et eksempel hvis jeg kommer på det. Du får, alle som har barn får barnetrygd. Der, ok, du kan tenke deg litt vanskelige grensedragninger der, hva må til for å kunne si at du har et barn da. Men la oss si at altså, du har et helt enkelt tilfelle. Der er en mamma og en pappa her, de bor sammen, de har krav på barnetrygd. Det at
din bror behandler dette, er, selv om han er inhabil, så har ikke dette hatt betydning for vedtakets innhold. I hvert fall grunn til å regne med at de ikke har det. Eller det har ikke hatt det, for du har krav på det. Så du har barn. Og da er det slik at vedtaket blir gyldig. Men spørsmålet er om dette antitetisk betyr at hvis feilen har fått innvirkning, la oss si at det er broren din som, eller ja, broren din som behandler byggesøknaden din, og det er litt mer usikkert om du skal få lov til å bygge, så er det jo grunn til å tro at den inhabiliteten kan ha fått påvirkning på vedtakets innhold. Men betyr det at vedtaket er ugyldig? En antitetisk tolkning ville vært det. At da er vedtaket ugyldig dersom det er grunn til å regne med at feilen kan ha virket inn. Det er den antitetiske tolkningen. Men der fremkommer klart, altså der er vi mer usikre, altså, eller for å si det sånn, vi er ikke usikre. Det fremkommer direkte av forarbeidene til denne bestemmelsen, at denne bestemmelsen skal ikke tolkes antitetisk. Men la oss si at den forarbeidsbestemmelsen, de forarbeidene ikke eksisterte, så er du, her kan du ikke automatisk nødvendigvis foreta en antitetisk tolkning. Du må til andre rettskildefaktorer for å se om det er slik at alle saksbehandlingsfeil skal lede til ugyldighet hvis det har fått innvirkning, og det er ikke sånn. Det er ganske mange saksbehandlingsfeil som kan ha påvirket resultatet, at det foreligger en viss sannsynlighet for det, men det er det ikke nødvendigvis medfører ugyldighet. Fordi at det kan være forvaltningen sin egen feil, det har gått lang tid, og det er mange andre momenter inn i bildet. Da. Men det er forvaltningsrett som dere skal ha neste semester. Ja. Men før vi går over på det som blir en analogisk anvendelse av en lovregel som PRG, hvis du ser på det som et tolkningsresultat, så la meg la oss bare gjøre oss ferdig med dette. Poenget er at hvis du trekker en enkelt analogi, så er det hele denne lovregelen som har lov som primært rettslig grunnlag, vel å merke, som blir PRG. Sånn at ved analogisk anvendelse av en rettsregel, og da er det en betingelse at du befinner deg på et ulovfestet område, så anvender du hele lovregelen med hud og hår, så det er hele lovregelen som blir primært rettslig grunnlag. Men ved rettsanvendelsesprosessen så tar du utgangspunktet i den loven det da dreier seg om, og spør om vilkårene i den er oppfylt. Men forut for det, i spørsmålet om lovregelen kan anvendes analogisk som PRG, så er det også et legitimeringsgrunnlag for det, som er anvendt i blått, for dette nå snakker om en lovregel, og om den kan anvendes analogisk, ikke sant? Så hva er legitimeringsgrunnlaget for det? Da er det ikke legitimeringsgrunnlaget til de ulike rettskildefaktorene vi snakker om, men da er det legitimeringsgrunnlaget til spørsmålet om når en kan anvende en lovregel analogisk. Og da må du først ta stilling til sammenheng i rettssystemet. Altså dette må på bakgrunn av at du for eksempel har en lovregel om dette, og du nå ser at det tilfellet du står overfor er nokså likt. Det vil innebære en god regel dette, og det er antatt ønskeligt fra lovgivers side. Så er det også et poeng at det skal være en sammenheng i rettssystemet at det er fordelaktig at
Altså, det kan antas, står det helt stille her, men vi leide etter et ord, men når jeg ikke finner et ord, så må jeg prøve å finne et annet. Sammenhengen i rettssystemet er i seg selv et legitimt hensyn, og i denne sammenhengen et legitimeringsgrunnlag, for det kan ha en verdi i seg selv å ha på en måte en slags form for avledet autoritet fra lovgiver og demokratisk legitimitet, at tilfeller som er nok så like og som er antatt ønskelig fra lovgiver skal reguleres likt, og at det da ut fra en sensur her nå fremstil er også en god regel, for dette tilfellet. Det har en egen verdi, dette med sammenheng i rettssystemet. Der kommer også for så vidt rettstekniske hensyn inn, ikke sant? At det er bra at ting blir behandlet likt, at du ikke får vanskelige sånne grensedragninger, for eksempel. Det blir, altså poenget her er at det første, det som står i en her, det er det at dette er legitimeringsgrunnlaget for når du kan anvende en lovregel med hud og hår analogisk. Så det er ikke loven du anvender analogisk, men det er hele rettsregelen. Ut fra disse her legitimeringsgrunnlagene, sammenheng i rettssystemet, likhetshensyn, god regel, antatt ønskelig, altså. Det faller inn under dette med sammenheng i rettssystemet. Det som blir neste skritt, det er det at når du konkluderer med at denne loven kan anvendes, altså denne lovregelen, unnskyld, skal anvendes analogisk, så blir neste steg en vanlig rettsanvendelsesprosess ved at du tar utgangspunkt i den konkrete loven som primært rettslig grunnlag og ser på de vilkårene som den inneholder og foretar en vanlig rettsanvendelsesprosess. Så det blir to trinn. Så det blir både et spørsmål om en nå skal anvende denne analogisk og så rettsanvendelsesprosessen. Men argumentet for at vi nå er på ulovfestet rett, altså som primært rettslig grunnlag, er at dette reguleres for et tilfelle som ikke går inn under en lov. Det faller klart utenfor. Og derfor er du på ulovfestet område som PRG. Når Nygaard behandler enkeltanalogi inn under tolkningsresultater, så er poenget at som tolkningsresultater, så er det fordi at han tenker at når du foretar en enkeltanalogi, så vil en jo ta utgangspunkt i en lovregel som har lov som primært rettslig grunnlag, og da er det naturlig å si at at loven får så stor betydning i det primære rettslige grunnlaget, kan en si at det er grunn til å mer se på dette som en slags form for lovfestet rett, selv om man ikke direkte lovfestet av Høyesterett. Av lovgiver. Jeg mener at det riktige å si at dette er ulovfestet rett, for du er på et område som er ulovfestet, men du anvender en lovregel analogisk med hud og hår og tar ser på legitimeringsgrunnlaget for om du kan gjøre det, og så må du ta utgangspunkt i den konkrete loven i den lovregelen du anvender analogisk og bruker det som PRG. Men det at du bruker den loven som PRG betyr ikke at du er på lovfeste området, at du er på ulovfeste området, for dette rettsområdet ble ikke regulert i utgangspunktet av den loven.
Ja, så la oss forsøke oss å tegne dette opp med disse tolkningsresultatene for å gjenta det. Vi har en ordkjerne her. Og så har vi en randsone her. Og hvis det bare er ett tolkningsalternativ som klart faller innenfor her, så er du innenfor ordkjernen. Hvis det er mer usikkert hva Hvis ordlyden er vag, så er du i randsonen. Hvis du er i randsonen her, eller hvis ordlyden er nøytral, at den ikke gir tolkningsbidrag, her er han vag. Og her er han klar. Så vil en for de tilfeller der ordlyden er nøytral eller vag, måtte foreta en presiserende tolkning. Da bruker du andre rettskildefaktorer og tolkningsbidragene fra disse for å tolke. For å tolke vilkårene i det primære rettslige grunnlaget som er lov, da. Vi snakker hele veien om lov når vi snakker om tolkningsresultater. Det kan òg være slik at selv om du har en klar ordlyd, så foretar du en presiserende tolkning fordi at sånn som Fleischer mener, så blir det alltid presiserende. Du må sjekke om de andre rettskildefaktorene òg stemmer overens her. Men det er nok kanskje mest vanlig å si at hvis du har en klar ordlyd, og det blir det nok pedagogisk riktigst å gjøre og enklest å forstå Hvis du har en klar ordlyd, da, hvis vi tar oss og visker ut dette med hvis vi visker ut denne pilen her, og så sier at det bare er en nøytral ordlyd og en vag ordlyd som trenger en presiserende tolkning. Hvis ordlyden er klar, og det tolkningsresultatet du kommer fram til når du sitter på andre rettskildefaktorer, ender opp med at du følger den klare ordlyden, så har du endt opp med en bokstavelig Bokstavelig tolkning. Han kan være vag både når han er i randsonen her, men han kan være vag òg hvis det er slik at det er ikke bare det ene tolkningsalternativet som oppstår, men det oppstår ett til, og kanskje ett til, og flere. Og da er det slik at alle disse tolkningsalternativene, det kan tenkes at alle disse her faller klart innenfor for ordlyden. Men de har gjensidig utelukkende rettsvirkninger. De gjensidig utelukkende. Og da må du òg innom, selv om du er i ordkjernen, innom det som vi kaller for en presiserende tolkning, ved at du bruker tolkningsbidrag fra andre rettskildefaktorer.
Så enten er du altså i denne randsonen der du er usikker på om det faller innenfor eller utenfor, eller så er du klart innenfor ordkjernen, men du har gjensidig utelukkende rettsvirkninger. For begge de tilfellene der, både når du er her og når du er her med gjensidig utelukkende rettsvirkninger, så er ordlyden vag. Men hvis han er utenfor her, altså at ordlyden ikke gir tolkningsbidrag, så er han nøytral. For alle de tilfellene så må du inn med en presiserende tolkning. Og det er den mest vanlige, det er det mest vanlige tolkningsresultatet, at du har endt opp med å tolke ting presiserende da. Men hva er forskjell på presiserende og utvidende og innskrenkende? Hvis du tenker deg ordlyden her. Hvis den nå var slik, ikke sant? At den var, du var i randsonen her og det var vagt hva han sa. Eller var slik at den var nøytral. Eller at du hadde disse tolkningsalternativene som var gjensidig ulukkende, men som begge falt innenfor for ordlyden, ikke sant? Så måtte du inn med denne presiserende tolkningen. Poenget er at for det hele tatt, det skal gi noe mening med utvidende og innskrenkende tolkning, så er det klart at hvis du har disse tilfellene her, og du bruker andre rettskildefaktorer til å tolke, så snakker du hverken om utvidende eller innskrenkende tolkninger. Når du snakker om innskrenkende tolkninger, så har du bare ett tolkningsalternativ, og det faller innenfor ordkjernen, og det er heller ikke i randsonen. Så det faller klart innenfor ordkjernen. Og det er heller da ikke nøytralt, ikke sant? Hvis du da allikevel på bakgrunn av andre rettskildefaktorer mener at dette skal tolkes utvidende, eller innskrenkende ved at du tar vekk en del av ordlyden, eller at du strekker på ordlyden, selv om du da har et klart tolkningsbidrag som faller innenfor ordkjernen, så snakker du om da henholdsvis utvidende tolkning her, eller innskrenkende tolkning her, ikke sant? Og da må du være klar over at da er det dette generelle rettskildeprinsippet om at det skal tungtveiende rettskildemessige grunner til for å tolke ting utvidende eller innskrenkende, for det går på tvers av autorative hensyn og demokratihensyn og slikt. Men det kan være at dette er i tråd med lovgiverviljen, for dette det fremkommer at ordlyden ikke helt stemmer overens med det som er formålet på bakgrunn av forarbeidene. Og lovgiverviljen er jo også ganske så autorativ, ikke sant? Sånn at det er jo et eksempel, hvis lovgiverviljen taler for dette, så er jo det et eksempel på at du har tungt ved en rettskildemessige grunner for å tolke ting henholdsvis utvidende eller innskrenkende. Men vær klar over at på legalitetsprinsippets område da, så skal det mer til for å tolke ting utvidende, for da er disse legitimeringsgrunnlagene til loven mye sterkere. Da er det viktigere med denne autoriteten og den demokratiske legitimiteten og forutberegneligheten.
Da er det enda viktigere, selv om det er de samme legitimeringsgrunnlagene. Men det skal ikke mer til for å tolke ting innskrenkende. For dette, da er det jo snakk om å gjøre inngrepet, anvendelsesområdet for inngrepet, mindre. Det er jo til fordel for oss borgere. Men allikevel så blir det det samme legitimeringsgrunnlaget som ved tolkning av lov når du ikke er på legalitetsprinsippets område. For det kan gå på, det er en tungtveiende rettskildefaktor, denne loven, og det kan vise seg å gå på tvers av lovgiverviljen ved å tolke den innskrenkende. Men da er det ikke de spesielle legitimeringsgrunnlagenes tunge vekt som gjelder på legalitetsprinsippets område. Så det kommer inn her, men det kommer ikke inn ved innskrenkende tolkning. Legalitetsprinsippet. Og så er det denne antitetiske tolkningen, da. Det er denne motsetningsslutningen. Så da, hvis det som står i ordkjernen er det som, da kan vi tegne det opp slik at det som følger av ordkjernen, er da positivt. Det er det som er regulert, og så er spørsmålet om det medfører at du motsetningsvis, altså negativt minus, kan si det motsatte, at det motsatte også skal gjelde. Og der må hovedregelen være at du har andre RF-er som taler for dette, for det er ikke nødvendigvis slik at dette er lovgivers vilje. Så sant ikke ordlyden i seg selv klart taler for en slik antitetisk slutning, vel, til det er en sånn absolutt størrelse som er angitt da. Ok, det var slutten på denne seksjonen.